Her legger de av gårde med hvert sitt ambisjonsnivå, og det helt greit. Caroline Bjerkelig-Grøvdal, hvis vi skal løpe på 9.33, så høres det ut som jevne runder på 76 og litt. Her kommer Jesper Vestbø, som nok har høye ambisjoner. Bra hopp, men dessverre overtråk. Ja, nå det sånn på hinder at siden vanngraven litt innenfor, så starter de litt inn på langsiden. Det blir nesten umulig for meg fra denne plassen å se nøyaktig hvor de forskjellige 400 meter passeringen er. Vi skal prøve å holde sånn noenlunde om øye med rundetiden. Den tar vi på passering ved start. Ordinær 3000 meter passering. Kommer Caroline og passerer første 400 meter, og det gjør hun på 72, og det ni blank fart, bare så det nevnt. Nå får vi se hvor lenge hun kan greie et sånt tempo. Og for dere som følger med på streamingen, så har det akkurat begynt å regne igjen som bare det. Etter at det egentlig nå har vært ganske bra en stund. Her kommer Caroline, og vi nødt til å bære henne rundt, samtidig som vi ser på trestegruta. Kommer Erlend. Meter passeringen på 1.48, og det betyr at den stadig holder tempo til 9 blank, altså, så dette et ganske ambisiøst løp. Ja, bare så det jeg har sagt, Silje Lindstad løper slett ikke dårlig, men her den altså opp mot en løper i verdensklasse, og det jo ikke spøk. Silje som 20 år i år. Første to rundene fortsatt på 72. Her imponerende tempo av Caroline Bjerkelig-Grøvdal. Frem. Dette et løp som så desidert vil være med i kampen om kvalen. Ja, fine hinderpasseringer også nå for Caroline. Vi så jo i VM hvor avgjørende hinderpasseringene var. Amerikanerne slok en i 18. Her en opp første 1000 meter passering, går på 3.02. Flott løping av Caroline. Ja, dette moro. Ja, det jo synd hvis vi ikke får se Caroline i et internasjonalt felt, hvis hun har sånne ambisjoner som dette her. Dette løping i verdensklasse, altså, i øyeblikket. Det går fortere her enn det ble løpt i VM. Ikke husker det. Så, men det jo noen runder igjen, vi må jo erkjenne det. Det litt lavere fart her, 75 på det. Line, og det fire runder igjen, og det går unna. Det jo en rekke sterke løp bak seg, fire ganger Europamester for junior, og medaljevinner fra EM for senior i fjor. Bare et par tyrkere av kenyansk opprinnelse som var bedre enn henne. Kommer hun opp til passering nå, har løpt fire runder og passerer her på 4.53 omtrent. Det jo strålende løping, bare 5 sekunder bak et skjema til 9. Silje Lindstad også, og holder fint tempo.
Hun løpt 800 meter forsøk før I dag og 1500 meter tidligere I mesterskapet, så hun har hatt et travlt program. Og lederen I tresteg kommer her. Sindre Antengen har 14,60 så langt. Ja, her kommer Caroline, og det mye som tyder på at det blir en ny norsk rekord ut av dette løpet. Vi klapper litt for Sindre også. Ja, det går unna, men det nå det begynner å røyne på. Det desto større krav til publikumsgittelsene. Som passeringstid der nede. Nå hun vel 11 sekunder etter 9 blanke skjema, men det jo strålende løping da. Husk på at Norgesrekorden 9.33. Og dette her kommer til å gå under 9.20 hvis ikke skjer en drukningsulykke I siste sving. Her kommer Caroline Bjerkeli-Grøndahl. Har 430 meter igjen. Og passerer her på under 8 minutter, gjør hun det? Ja, det gjør hun. 7.59, en runde før mål, og det kommer til å bli en kanontid. Ja, nå må vi bære henne rundt på siste runden. Caroline Bjerkeli-Grøvdal, dette et fantomløp I ens majestet I regnværet. Ja, det regner ikke så mye heller, men vi gir at det var I regnværet. Silje har Ja, Caroline har 210 meter igjen av sitt løp. Passerer 8.40 omtrent nå. Ja, det kom. Ja, se på og til siste vanngrav passeringen. Kommer seg helskinnet gjennom der. Våp på bena hører med I Ja, kom igjen da, folkens! Har enda ikke passert 9 minutter. Ja, det blir jo en fenomenal forbedring av Norges rekord. Nå må vi ikke snuble her, kom igjen! Ja da! Caroline Bjerkeli-Grøvdal inn til en tid I verdensklasse. Her løper hun inn på 9.12.13. Ja, det bare helt fantastisk. Det norsk rekord med 20 sekunder! For et løp! Ja, det fenomenalt. Rune, dere som sitter her oppe og har nett, kan dere ikke sjekke hva vinnertiden I VM var sånn I hurten og sturten, for det der ikke langt bak oss. Ni 13.35 offisiell vinnertid jo helt fantastisk på Caroline Bjerkeli-Grøvdal. Det som... Kommer Silje og har en runde igjen. Og nå har du 1,5 minutter til å ta persen din, Silje. Kom igjen. Et lite skår I gleden jo selvsagt en dusteregel som sier at norsk rekord ikke kan settes hvis det mindre enn 3 deltagere I feltet. Men det får vi ta med på kjøpet. Ja, jeg tror at vi må kunne se stort på det når det jeg tror hvis man vinner Norgesmesterskapet, så tror jeg den regelen overruled. Vi får ta det på kammerset.